Da skal det dreie seg om fattige og rike land, og starte med å se på bruttonasjonalprodukt, som jo er verdien på et lands økonomi, størrelsen liksom på et lands økonomi, så BNP per innbygger. Når vi deler bruttonasjonalprodukt på antallet innbyggere, så får vi et tall som sier mye om velstandsnivået, som er lett å sammenligne. Og da ser vi at de rike landene primært ligger på den nordlige halvkulen, altså egentlig enda lengre nord enn det faktisk, og de fattige ligger i sør. Noen åpenbare unntak er selvfølgelig Australia og New Zealand, som ligger langt, langt sør. Her har vi en liste over de landene med høyest BNP per innbygger, og på bare i hvert fall topp 15, så er det kun to ikke-vestlige land, Qatar og Singapore, som er i sør, Australia selvfølgelig også i sør. Her ser vi flere. Dette er lister med BNP per innbygger som er nominell, og en annen som er PPP, Purchasing Power Parity, som gir en litt annen liste, fordi den skal justere etter nå med prisnivå eller verdien av valutaen eller noe sånt. Norge er jo egentlig på, ifølge disse, på samme plassering likevel. Riktig nok så er vi mangler Liechtenstein og Monaco, som skulle vært øverst på denne her også. De er ikke med på denne lista. Ja, flere bilder her. Vi ser at de mørkeste, de er gjerne Nord-Amerika, Vest-Europa, og så Japan og Australia og New Zealand, men også Saudi-Arabia og noen av de arabiske landene her på den arabiske halvøya er veldig rike også. Enda et kart du kan se der. De fleste land ligger faktisk under verdens snitt i BNP per innbygger. Fant ut at verdens snitt ligger etter, det er 65 land som er over snittet, og resten helt ned til, det er 195 land da, som er under. Og snittet er i seg selv nok så lavt. U-land og I-land er sånn tradisjonelle begrep som brukes i Norge. U-land betyr utviklingsland, det er altså de som er fattigere, og I-land er industriland, som brukes som de rikere. Men så har du noe som er imellom, som vi kan kalle nylig industrialiserte land, som ikke tradisjonelt var I-land, men som er liksom i ferd med å bli det, som er disse her. Gjerne veldig store, folkerike land med veldig, veldig høy BNP. Men det som er også et vanlig ordpar, men det blir, når det bare er disse to, så blir det litt vanskelig også å bruke noen ganger, fordi da høres det ut som hvis man ikke er det ene, så må man være det andre, men jeg bruker de her likevel. Jeg hører de fortsatt, og det er Vesten, det bruker jeg ganske ofte. Det er de grå landene her, altså Nord-Amerika. Her er det tatt med hele Europa og Russland, Japan, Sør-Korea og Australia og New Zealand. Mens de andre landene er det vi kaller den tredje verden, og det begrepet stammer egentlig fra den kalde krigens dager, da man mente at USA og deres allierte var den første verden, og Sovjetunionen og deres allierte var den andre verden, og de i landet i grønt her, det var altså de som ikke var på hverken den ene eller den andre side, og de var den tredje verden. Tilfeldigvis da, så var de primært lagt i sør, og så gikk det liksom over til at den tredje verden også gjaldt de fattigste landene i verden. Men hvor skjev er velstandsfordelingen? Det er også et interessant spørsmål, fordi for øvrig disse bildene er begge tatt fra Sør-Afrika. Tenk seg det, det er et land med veldig, veldig skjev velstandsfordeling, mens de i lilla, som inkluderer Norge, tydeligvis Sverige er enda bedre der, og Tyskland, Norden i det hele tatt, har mye bedre velstandsfordeling, mye likere velstandsfordeling. Det er selvfølgelig milliardærer, altså det du finner i disse landene også, men det er bedre også å forstå det sånn at det er ikke sånn at de i den øvre middelklassen tjener mange, mange ganger mer enn de kanskje i den lavere halvdelen av middelklassen, ikke sant? Interessant her viser at USA og Kina, som ikke er sammenlignbare når det gjelder BNP per innbygger, da er Kina langt, milvis under USA, men de begge har en omtrent lik skjev velstandsfordeling. Et annet spørsmål er liksom, hvordan er tilgangen til offentlig velferd?
at primært i de rikere landene, og i stor del i Norden og Vesteuropa, så har vi ganske godt utbygd tilgang til offentlig skolevesen og helsevesen. I USA for eksempel så koster det mye penger, college, ikke sant, og privat helseforsikring og sykehusbesøk. Dette her er fra FNs Human Development Index, som sammenligner tre ting de tar med både BNP per innbygger, kobler det med forventet levealder, om det er høy eller lav, og utdanningsnivået på innbyggerne. Og da får du disse som er grønne, som er de som gjør det best der. Her har vi faktisk listen fra antageligvis 2015, og Norge pleier veldig ofte å toppe denne listen, nemlig. Og dette er primært alle disse her vestlige land, faktisk, som er på toppen. Mer om fattigdom, at over 1 milliard mennesker lever i absolutt fattigdom. Hvis du husker fra min video om levestandard og livskvalitet, det er de som tjener under 1,25 dollar om dagen, eller lever i en husholdning faktisk som lever på mindre enn det. Men hvis du går etter relativ fattigdom, så er det selvfølgelig mange, mange flere, for da finner du altså mellom 10-15% av nordmenn er relativt fattige. Det måles i forhold til landets velstandsnivå. De fattigste landene ligger primært i Afrika sør for Sahara. De er de som har lavest BNP og lavest BNP per innbygger, men det er faktisk flere fattige mennesker kun i India som har flere mennesker i det hele tatt. Dette kartet viser land hvis størrelsen var det samme, altså representerte størrelsen på landets befolkning, og også Kina og India er de klart største. Det er faktisk flere mennesker i India enn det er i hele Afrika, og det er flere fattige der. Stor fattigdom i et land kan innebære flere ting, for eksempel lavere forventet levealder, som vi ser fra dette kartet, der Nord-Amerika, Vesteuropa og Japan, Sør-Korea, Australia og New Zealand, som har høyest levealder. Man kan forvente høyere barnedødelighet og mer underernæring i fattige land. Man kan forvente mer analfabetisme, altså folk som ikke kan lese, lavere utdanningsnivå. Et mål på utdanningsnivå for øvrig, som også ble brukt av FNs Human Development Index, var å se på antall år utdanning som folk over 25 år har bak seg i snitt i et land. Barnearbeid vil du finne mer av i fattige land. Mye av dette henger sammen, fordi det betyr at det barn som er opptatt av å jobbe, de går ikke på skolen, de lærer ikke å lese, så det henger sammen der. Kan forvente mer kriminalitet. Dette her viser drapsraten i verdens land, og den er veldig, veldig høy i Latin-Amerika og Afrika sør for Sahara særlig, og visse deler av Asia. Det er interessant da, fordi de latinamerikanske landene har generelt mye høyere BNP enn disse afrikanske for eksempel, men har omtrent like mye vold og kriminalitet. Korrupsjon er en annen ting. Dette skal vise et nivå, altså et mål på hvor mye korrupsjon det er i et land, og igjen Nord-Amerika, Vesteuropa, Japan, Australia og New Zealand kommer best ut. Ser faktisk fra lista Danmark, New Zealand, Finland, Sverige, Schweiz og Norge er de på de øverste 6 plassene. Politisk ustabilitet og mangel på demokrati kan du også forvente mer av dette. Dette er et kart som deler verden inn i 3 deler. De frie landene, de delvis frie og de som ikke er frie. Selv om det er litt forskjell her da, fordi Russland er egentlig et flerpartidemokrati, de har valg. Kina er en ettpartistat, og Saudi-Arabia er et enveldig kongedømme der det er ingen nasjonale valg i det hele tatt. Mer om årsaker til fattigdom, og som vi også, altså jeg liker også å snudde litt og si, selvfølgelig at kalle det årsaker til fattigdom, så kan du si at det er hindre mot utvikling i stedet. Krig selvfølgelig er jo noe som går utover befolkningen, infrastruktur og økonomien, og jeg har også lyst til å påpeke manglende tilhørighet i nasjonalstaten som noe som henger sammen med det gjerne, at dette er land som gjerne ble til under kolonimakter, og det kan være land som er
delt inn, der befolkningen delt inn i ulike klaner, eller det flere etniske grupper, og så, som ikke har den samme tilhørigheten eller tilliten til hverandre. Det lettere at det blir krig og borgerkrig mellom dem. Diktatur henger også sammen med det, fordi hvis det en gruppe som tar makten, og så diktatoren favoriserer en etnisk gruppe, eller klan over en annen, så fører det også til borgerkrig og revolusjon. Diktaturene, de innebærer jo, kan innebære politisk vanstyre, korrupsjon, kleptokrati. Det et fancy ord, det betyr, altså hvis du har hørt kleptoman før, tyver som bare tar og ikke kan styre seg. Kleptokrater er diktatorer som stjeler fra statskassa. Mobutu, diktatoren av Kongo, som het Zaire da han styrte, er kanskje historiens største kleptokrat. Også her er det en fra en diktator av Sentralafrikanske republikken som gjorde seg selv til keiser i en helt enormt overdådig seremoni. Og for rask befolkningsvekst er et annet poeng. Det er mye raskere befolkningsvekst i fattige land enn i Vesten. Riktig nok så er det en god ting å ha befolkningsvekst, fordi da får man økonomisk vekst, men hvis befolkningen vokser raskere enn den økonomiske veksten, så gir det også lavere BNP per innbygger. Så det hjelper jo ikke da. Tropisk eller steppeklima, altså klima kan ha mye å si, fordi i tropiske strøk så er det gjerne perioder med for mye regn og storm, og det fører til ødeleggelser. Steppeklima, som er lengre i innlandet, kan oppleve tørke og sult. Naturkatastrofer ødelegger. Sykdom, selvfølgelig tropiske sykdommer, dårlige sanitærforhold i storbyer, som har vokst på en ukontrollert måte, mangel på rent vann og medisiner. Det er selvfølgelig ikke noe bra at befolkningen blir syk og kanskje dør av store ille sykdommer da, som AIDS og sånt. Flere her, kolonialisme og nykolonialisme, det vil si at ekskolonier, de fleste land utenfor Vesten har vært kolonier, at de starter med en dårlig utgangspunkt, at de sitter fast i et dårlig økonomisk bytteforhold, og det henger særlig sammen med at det er mer jordbruk enn industri, at de, da de var kolonier, så baserte det seg på råvareeksport. Eksport av ulike typer jordbruksvarer særlig, mens vestlige land de kunne drive med industri som var mer verdt. Og verst er at vestlige land fortsatt også har jordbruk, ganske mye mer effektivt jordbruk også, sånn at det er visse jordbruksvarer som blir sterkt subsidiert og støtte av staten i Vesten, mens land i den tredje verden, de selger litt andre type jordbruksvarer. Det er mer vekt på råvarer, altså, som mat fra jordbruket, men også olje, mineraler, metaller, i kontra ferdigvarer, maskiner, eller biler og elektronikk, som rikere land produserer. Kartet her, hvis du sammenligner, så ser du nemlig det at hvis du sammenligner hva som er en sånn hovedeksport da, fra ulike vestlige land og med Afrika, afrikanske land, så ser du hva jeg mener. Her er det nesten bare råvarer, her er det nesten bare ferdigvarer. Norge faktisk da er jo en stor råvareeksport med olje. Det er skjev fordeling av velstand. Hvis vi tenker på sweatshop-arbeiderne som er underbetalte, så mangler en del rettigheter. Statsgjeld er en annen ting, at U-land de tok opp en del store lån på 60-tallet, da råvareprisene var høye, så de forventet å kunne tjene ganske godt, men så kollapset de råvareprisene, og gjelden ble mye større, og så var det umulig å betjene. Dette er IMF og Verdensbanken, som er de store finansinstitusjonene som gir lån til stater. Og brain drain, ikke minst, at de som blir høyt utdannet, og de som er talentfulle, at de heller flytter vekk fra det fattige landet til et rikere land for å jobbe der, er jo også trist. Tiltak for å bekjempe fattigdom, for å nevne noe, man har selvfølgelig u-hjelp, u-landshjelp, eller bistand, som ofte kaller det. NORAD er det norske organet som styrer norsk bistand. FN ønsker nemlig at alle stater gir et, altså det, en
verdi som tilsvarer 1% av sitt lands BNP i bistand til fattige land som en del av tusenårsmålene, FNs tusenårsmål fra år 2000 til 2015, disse her. Og nummer 1 var nemlig også skulle ja, bli kvitt ekstrem fattigdom her. Mer konkret så var det også halvere antallet som levde i absolutt fattigdom fra 1990 til 2015. Altså, det klarte de faktisk da, om det var halvert fra ca. 30-15%, tror jeg. Stor del av det har å gjøre med Kina, kommer jeg tilbake til faktisk. Mye veldedighet selvfølgelig, det er liksom det som uhjelp går ut på. Man kan også slette utenlandsgjelda, altså statsgjelda til disse landene, og det har skjedd også i stor grad fra 2005. IMF og Verdensbanken, som har enten delvis eller fullstendig slettet gjelda til en del av de aller fattigste landene. Overføring av teknologi og kunnskap er en annen en. Dette er morsomt, jeg synes det i hvert fall. Det er noe som heter den grønne revolusjonen. Du tenker sikkert på miljøvennlig og klimavennlig teknologi som grønt, og det er den grønne revolusjonen. Men dette er faktisk en type jordbruksrevolusjon da, på 50-60-tallet særlig, som hadde mye å gjøre med denne mannen, Norman Borlaug, en norsk-amerikaner, som utviklet en ny type vetesort som ga mye større avkastning, fikk den inn i Mexico, India og Pakistan, økte deres produksjon av vete ganske voldsomt, og det var et land med stor befolkningsvekst, og så da fikk de fø de befolkningene og unngå sult. Jeg bruker det som et eksempel da, på hva teknologi kan gjøre, og kunnskap. Fair trade, det er noe annet. Det er dette merket som du sikkert har sett før, som blir satt på visse jordbruksvarer, som skal være da kjøpt til rettferdig pris og produsert under gode forhold. Og det som er poenget her er at ved å ha dette merket, så kan du la forbrukerne legge press på de som ikke har dette merket. Hvis forbrukerne bare velger jordbruksvarer med dette merket, så gir det et insentiv til de andre, og så sørger for at deres også er kjøpt til rettferdig pris og produsert under gode forhold. Også ikke minst at stater kan investere i velferd og sykdomsbekjemping, utdanning, vannrensning, vaksinering, og så videre. Men kanskje investering i økonomien er det viktigste, det beste som man kan gjøre for vekst og utvikling. Og Kina er kroneksempelet der, som har hatt en helt utrolig vekst i BNP. Det henger mye sammen med befolkningsstørrelsen. For å gå egentlig litt mer inn på dette poenget da, med investering i økonomien, så har jeg lyst til å ta opp Kina og de asiatiske tigrene. Det er visse stater i Øst-Asia som har veldig sterk BNP og økonomisk vekst og utvikling. Kina, her er fascinerende da, det er et kommunistisk ettpartistat med et mål om økonomisk vekst og utvikling. Det er altså ikke et kleptokrati som bare stjeler fra statskassa for å berike seg selv. De skal utvikle landet altså. Som planøkonomi, for altså primært under den kalde krigen, under diktatoren Mao Zedong, så investerte de i utdanning, helse og industri som et viktig grunnlag, men veksten, den store veksten, den kom ikke før med en blandingsøkonomi og deltakelse i verdenshandelen. De åpna seg litt etter litt, særlig slutten av 70-tallet, begynnelsen av 80-tallet, og ble en veldig kraftig utvikling på 90-tallet. Og det er en blandingsøkonomi for øvrig, at en veldig stor del av den økonomiske aktiviteten foregår i statseide bedrifter. Mange av de største bedriftene i verden er kinesiske banker og oljeselskap, særlig. Og Kina har også noe som ligner på oljefondet, altså de har forskjellige bedrifter som, altså fond som investerer penger for Kina, den kinesiske staten, i folkets navn altså vel. Sør-Korea er en av de asiatiske tigrene som hadde femårsplaner, et begrep som vi forbinder mer med planøkonomi, som du hører altså, fra 1962 av. Som skulle, Sør-Korea var ikke en planøkonomi, men de skulle bruke staten for å hjelpe næringslivet, og det virket, og Sør-Korea har hatt en fenomenal utvikling. I motsetning til Kina, som fortsatt er langt unna en høy BNP per innbygger, så fikk Sør-Korea
ganske fort en høy BNP per innbygger, så det et veldig rikt land altså. Taiwan investerte i de 10 massive byggeprosjektene på 70-tallet. Det var et sånt forsøk på å utvikle landet. Da snakker jeg om sånne ting som flyplass, jernbane, veier og havner, skipsbygging, stålverk og til og med et atomkraftverk. For å utvikle landet altså, og stimulere vekst, og det virket. Dette her de 4 asiatiske tigrene som han omtaler dem som. Jeg vil si at ja, Singapore jo kjent for sin havn, da, for det som en sånn knutepunkt for handelen mellom Asia og Europa. Mens Hong Kong, det ikke egentlig et land, det en del av Kina, men de selvstyrte. Japan, de de som ble industrialisert mye tidligere på 1800-tallet, men fikk sitt økonomiske mirakel, som man kaller det, etter 2. verdenskrig, med statlig koordinasjon, altså en sånn samarbeid mellom staten og næringslivet for å få til den riktige økonomiske veksten. Perspektivet til slutt, at målinger for helse, utdanning, kriminalitet, demokrati og velstandsfordeling noe som kan komplementere BNP per innbygger for å gi et riktigere bilde da, av hvor godt det står til med et land, for å si det sånn. Andelen ekstremt fattige, mennesker i absolutt fattigdom, har gått ned fordi middelklassen vokser raskere, og det særlig Kina. Jeg nevnte at FNs tusenårsmål med å halvere antallet i absolutt fattigdom fra 1990 til 2015, det gikk i oppfyllelse, de klarte det. Det primært på grunn av veksten i Kina, der millioner av mennesker, hundrevis av millioner, beveget seg ut av fattigdom på grunn av utviklingen der. Den ikke-vestlige verdens andel av verdensøkonomien har faktisk vokst i forhold til vestens. Det betyr, det høres kanskje rart ut, men at ikke-vestlige land har hatt en større økonomisk vekst enn vestlige land den siste tiden. Så deres andel har vokst, og det særlig Kina som står for dette, de 5 store da, Brasil, Russland, India, Kina og Sør-Afrika. Kina, India, særlig Russland tror jeg har falt litt. Men i hvert fall, men veksten kommer ikke alle til gode, dessverre. Altså det en skjevhet også innad de landene som opplever økonomisk vekst utenfor Vesten, og vestlige kan fortsatt forvente rettigheter og en omfordeling som andre kan se langt etter. Tenk på arbeidsmiljøloven og folketrygdloven fra Norge, velferdsstat og slike ting. Men husk at Vesten også hadde mye barnearbeid, både i jordbruk og industri, så har altså vi kommet forbi det altså. FNs bærekraftsmål, det de nye målene etter at tusenårsmålene tok slutt, de gikk fra 2000 til 2015, så de nye bærekraftsmålene skal gå fra 2015 til 2030, og her faktisk første mål no poverty i det hele tatt. Det kan bli vanskelig, men i hvert fall. Tusen takk for at du fulgte med.